Hjemmelaget vaniljekrem. Det smaker helt fantastisk, og er ganske lett å lage. Her skal jeg vise deg hvordan. Start med å varme opp melk og fløte. Tilsett fersk vaniljestang og sukker. Og så skal dette få lov å trekke og koke opp. Mens melkeblandingen koker, så pisker du sammen eggeplommer og maisenamel. Det er nemlig maisenamelet som gjør at en vaniljekrem tåler høyere varme. Så nå skal du tilsette den varme melkeblandingen litt og litt sammen med eggeblandingen. Og rør godt og pass på å få med alle de deilige vaniljefrøene som ligger i bånd. Hell blandingen tilbake i kjelen og rør kontinuerlig mens du koker opp. Og når du kommer nærmere koketemperaturen, så tykner sausen og du får en perfekt vaniljekrem. Så enkelt er det å lage, og da håper jeg du ikke kjøper i butikken neste gang. Lykke til!